Gi oss pengene dine. Ellers dreper Gud deg. Det finnes gniere der ute som ikke vil gi. Derfor lanserer vi en tjeneste som skal håne djevel og gi gnierne. An offer they can't refuse. Pengene. Eller livet. Med pengene eller livet tar vi innsamlingsaksjoner et steg videre. I samarbeid med Gud gjør vi det som nødvendig for å tvinge folk til å gi fra seg penger helt frivillig. Vi bruker både tradisjonelle bibelske landeplager og mer moderne metoder som knivran og trusler inspirert fra mafiafilmer. Denne minste pensjonisten vil ikke gi mer enn 500 kroner for å bli helbredet. Nå har hun solgt leiligheten sin og gitt 2 millioner kroner til Visjon Norge. Halleluja! Hvis ikke du er villig til å gi fra deg uføretrygden din, kan du ikke regne med at Gud helbreder deg. Og da dør du. Og hvis du kjenner noen som likevel ikke vil gi, la oss gi dem valget. Pengene. Eller livet. Valget er ditt. Kjenner du en gnier? Bestill tjenesten Pengene eller livet i dag. Ha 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 ha. Ha ha. He he. Ha ha ha. He he.